krødd flere offre. Aldri har en idrett skapt større frykt. Aldri har en idrett hatt lavere status. Velkommen til Ylvis møte veggen. Man trenger ikke være rakettforsker for å forstå reglene i denne konkurransen her, men det er som følger. Deltakeren tar plass på den blå stripa ved bassenget. Veggen settes i bevegelse, og hvis deltakeren former kroppen som hullet, da kommer han eller hun trygt igjennom. Hvis ikke dytter isoporveggen deltakeren uti det kalde vannet. Har du lyst til å prøve, egentlig? Nei takk, jeg har dusja egentlig. Jeg tror vi bare skal få inn lagkapteinene. Her er kronprinsene i norsk showbiz, Vegard og Bård Ylvisåker. Velkommen, gutter. Hadde ikke tenkt det skulle være så voldelig. Så du jeg hadde? Jep. Du, vi er kommet nesten halvveis i programserien, og Bård leder faktisk 3-1, Vegard. Hva kommer det av? Er det genetisk? Jeg vet ikke om det er genetisk. Jeg har litt sånn problemer rundt omkring. Hvor da? Jeg har et dårlig kne, blant annet. Dårlig kne? Ja. Jeg sier som min onkel Olav sier, at det er bedre med dårlig kne enn totalt skadd i hodet. Godt sagt da, onkelen. Tror du vi kommer til å se noen andre svakheter hos den noe eldre Vegard her i løpet av ukene som kommer? Ja, Han har jo snakket om at han har en liten patella som ikke helt henger på greip. En kneskål der altså. Det er jo fordi han er plattfot. Han har ikke lært seg å gå, stakkar. Det er så vanskelig å gå. Nei da. Det er så vanskelig å gå. Nok prat egentlig. Jeg tror vi bare skal få inn lagkameratene. Vegard, hvem er det du har med deg denne gangen? I dag har jeg med meg en spretten hopper og en koselig barne-TV-onkel. Og hvem er de? Ta godt imot Erik Solbakken og Tom Hilde! Ja, Erik, du jobber jo i barne-TV, og vi hadde faktisk en kollega der, Kåre Magnus Berg, var her, og han kom seg faktisk tørrskodd gjennom hele programmet, som eneste utøver, så kjenner du presset? Jeg må si at jeg heller føler presset fra hele Hallingdal som følger med nå. For jeg er fra Hallingdal, og der er vi jo veldig gode til å spenne hatten. Ok. Så liksom sånn, den på en måte, hvis vi får noen sånne. Men jeg håper litt på, kan jeg bare, popcorn for eksempel, den der. Hvis den kommer, da kan han vinne. Skjønner du? Muligens. Det laget ditt ser jo helt vilt ut. Så her må det bli seier. Vegard, hva er tanken bak det laguttaket her? Der må jeg komme med en liten innrømmelse, gitt. Altså, no hard feelings, men Erik er jo greit, sant? Der gikk jeg bare geografisk. Hallingdal, vi må ha noen med hatt, sant? Tom Hilde, jeg har en litt sånn lei dialekt, litt sånn vanskelig diksjon og sånn som det er. Jeg spurte egentlig redaksjonen om de kunne få tak i Tor Milde. Så jeg tenkte det var en god idé, men når jeg tenker på det nå, så må jeg ha vært bakfull eller et eller annet greier, for Tom Hilde er jo mye bedre. Tom Hilde, en applaus. Er laget ditt like lovende som de blå her, eller? Jeg har i hvert fall fått mer kjøtt for pengene. Altså, jeg pleier å stå her og se på et lag. Nå ser jeg bare publikum, og så er det noen sånne blå striper i midten. Det ser ut som noe galt med TV-en min, så jeg tror ikke, de flisene her, de tror ikke jeg har sjans. Ikke for å være kjip, altså, men... Hvem er det du har? Du, i dag har jeg med meg en som har vunnet en reality-serie om å bli ny Cæsar-dame. Og jeg har med meg en som faktisk er vittig. I motsetning til min bror. Ta godt imot Terje Sporsem og Natalie Tonga! Ja da! Velkommen skal dere være. Takk for det. Interessant lag du har her, Bård. Ja, syns du det? Jeg synes jo det er to pene mennesker. Det er en med mye hår, en med veldig lite hår. Men sammen er vi... Dynamitt! Krutt! Ja. Vi er krutt og dynamitt. Ja. Terje, du er jo kjent som komiker, blant annet da, men kanskje først og fremst det. Du er klar over at dette er en alvorlig konkurranse. Du kan ikke stå her og fjase og tulle og tøyse
Jeg skal være dritseriøs, og jeg er sånn at hvis jeg ikke klarer ting, eller hvis det andre på laget ikke klarer det, så blir jeg forbanna. Jeg er ikke til lagspiller i det hele tatt, så dette her er dritseriøst. Det hadde du ikke trengt å si. Altså, dette tar vi alvorlig. Ja. Ser vi glad ut? Ok, da er alle på plass, og vi skal gå i gang med konkurransen. I singelrunden skal Ylvis-brødrene plukke ut hver sin deltaker som skal møte veggen. Klarer han eller hun det, så får dere 10 poeng som vanlig. Og Vegard, blått lag er først ut. Hvem skal representere laget? Hvem som har vunnet verdenscup her? Go for it, man! Sånn, du er klar? Jeg tror ikke at det hjelper med noe V-stil her, men du kan jo prøve hvis du vil det. Men det som er viktig er at du fyller ut hullene så godt du kan, da. For ellers så må vi diske det. Så det er viktig at du gjør formen, ellers så blir det ikke noe poeng. Det er greit. Ok, lykke til. Takk for det. Sånn. Det var ikke rare sprekken du kom gjennom der. Det kunne se ut som det eneste hindret du hadde, det var den suspen der. La oss se på reprisen. Suspen, du prøver å dytte suspen ned. Og suspen har faktisk med seg deler av veggen. Hadde du lagt deg litt... Jeg synes det er utrolig at en så tynn og liten mann kan ha et så stort utstyr, det må jeg si. Men det er i hvert fall verdt 10 poeng, dere! 10 poeng til blått lag! Ja, da er stillingen altså 10-0, og det er rødt lag som har første mulighet til å plukke poeng. Hvem er det som skal få den æren? Ja, altså jeg plukket jo Natalie fordi at hun er god på dette. Hun er god på isopor, hun er god på å komme seg gjennom hull, hun er god på å unngå vann. Så jeg sier, gå ned der, gjør det du kan best. Sank poeng! Kom igjen! Er det riktig at du er så god til det her? Jeg er ganske god til å unngå isopor, altså. Ja? Du har gjort det før? Nei, men jeg tror jeg er god på det i hvert fall. Ja, vi får se. Ta plass på den blå banen, og det er viktig å forme kroppen fra hullet. Ja, den er fin! Ta begge beina, ja, det er fin! Ja, det er riktig! Pass på her! Ja! Du er så god til å unngå isoporvegg. Det var det jeg sa. Ja, du gjorde det. Å, helland, du som har lyst til å se på det du også, hvordan det så ut. Ja, Det er kunst, vet du. Se. Å nei, perfekt! Å nei! Det var kuttet ut i deg, den veggen der. jeg tror det. Nydelig jobba til rødt lag, og de får selvfølgelig 10 poeng. I dobbeltrunden kan laget få 20 poeng hvis 2 fra laget klarer å komme seg gjennom hull i veggen. Og Vegard, hvem skal ta støyten for det blå laget denne gangen? Jeg skal være med og ta støyten, det skal jeg. Ja. Du skal ha det? Jeg er begynt å bli alt for varm her oppe. Men jeg skal ikke uti, altså. For alle. Vi kjenner jo alle barne-TV-kongen Erik. Men kjenner vi supportkongen Erik? Jeg tror vi skal bli kjent med han. Vegard og Erik, Oh yeah. vær så god. Skal vi starte sånn? Følg med, for nå kommer veggen! Jeg ligger. Du ligger. Ja. Å nei!
Fra Hallingdal. Yes, det var godt. Den gladeste egen siden krigen. Det er bra. La oss se på reprisen. Så der, ja. Oi. Oi, smaker! Erik, er det en spesialitet du har, den? Det er jo det som er Hallingknekken. Det holder ikke. Fantastisk innsats, gode prestasjoner, og vi belønner det med 20 poeng til det blå laget. Ja, Bård, da ligger dere under med 30 mot 10. Er det lagkameratene dine som skal ut på nå, eller er det? Ja, jeg tror jeg skal ta det selv. Altså, Natalia er en veldig flott jente, så jeg føler veldig på det at jeg blir litt for liksom, trykkende. At hvis jeg liksom hele tiden skal stå her oppe og inntil og sånt, så bare for å vise at det ikke er noe andre ting enn sportsmanship, så tar guttene nå, gå ned på der, så kan hun få stå her alene og kjøle seg ned litt. Bring it on! Ja! 3, 2, 1. Ned. Fremover. Så det. Det er så bra! Seriøst, når det er så tult, så kan du ikke stille deg på tvers. Da kan du stille deg liksom på langs. Ja, men det koker sånn, så tenkte jeg kanskje måter å komme gjennom det litt interessante hullet der på. Jeg vet det. Du prøvde deg på det, jeg vet ikke hvordan det står. Oi, så fint. Det her er ting som Jan Thomas setter pris på, det er sikkert på. Dette blir fint. Det var en nydelig innsats fra rødt lag, og de får 20 poeng. Det betyr at stillingen etter første dobbeltvegg er uavgjort, og diktator Vegard, hvem er det i neste ofrene dine? Nei, altså, nå er det jo tide å velge de med lysest hår. Oi, dette var mørkt, gitt. Vær så god! Tom og Erik, ta plass. Tom og Erik, Tom og Jerry. hva driver dere med? Tom og Jerry, hva er det dere driver med? Vi er klare. Det er helt umulig. Gå det an! Det var veldig søte da, det må jeg si. La oss se det en gang til. Husk, jeg er spent med rumpa, det gjør ikke Hilton. Nei. Fyller du ikke ut ørene en gang? Ja, det var litt... Det betyr at det blå laget er feilfrie så langt, og de får nye 20 poeng! Bård, hva gjør du nå? Du, altså, nei, jeg tror jeg sender gjestene. Det er en sånn tradisjon vi har i familien vår, at hvis det er gameshow og man har gjester, så sender man gjestene. Så pleier vi å gjøre det. Funket veldig greit hittil. Vær så god, ta plass. Thank you. Lykke til! Thank you. Ok. Nei, etter hverandre! Da hopper vi. Ok, vent da! En, to. Babies and gentlemen. Det er ny greie. Synkronhopp. Fy søren, dette her, altså, det må jeg si, litt av en innsats. Følg med her nå. Så jeg lurte på om vi skulle ta telemarknedslag. Det er sikkert greit for rumpen til Natalia at du ikke gjør det. Du presset Natalia ganske godt ned. Der. Ja, det er den, Refleks. den dominante i med dette der. Det var jo
knallinnsats. Dere får 20 poeng. Yes! Det er dannet fanklubber på ulike kanter av landet. Det heises blå flagg, det heises røde flagg. Rundt om i de 1000 hjem følger folk kampen mellom brødrene. Og nå skal de måle krefter igjen. Og Vegard, nå er det din tur. Denne gangen så skal din bror komme med en distraksjon. Hva tenker du om det? Jeg tror ikke han kan finne på noe ondt mot meg, skal være ærlig. Han er god på bånd. Du, hva går den distraksjonen din ut på i dag? Ikke noe sånn voldsomme greier. Nei. Noen små tennisballer. Ikke noe big deal. Knalldager. Ja, det er kanskje disse du skal ha. Ser greit ut dette her. Bra. Ja. Det eneste Vegard er dårligere til enn å serve på tennis, det er å ta imot ballen. Så dette blir bra. Stå her. Men må jeg, altså, ja. Vegard, er du klar? Yes, nei, jo. Jesus Christ! Men var det virkelig så vondt å få de Det var tennisballene? ganske, det er mer sånn, kanskje ikke så vondt, men utrolig avskrekkende. Vi ser det en gang til. Jeg prøvde å passe, men da så jeg plutselig at jeg var havnet litt skjevt i forhold til å åpne. Det betyr det første poengtapet til det blå laget. Det blir dessverre 0 poeng til dere. Nei, først til noe i hvert fall. Men Det er din tur, Bård. Ja. Stillingen er uavgjort, 50-50. Ja. Er det frykt jeg ser inn i øynene dine der nå? Nei, det er netthinnen min. Og så ser du en pupill. Ja. Du skal jo uti her nå. Ja. Og bli plaget av din bror. Jeg skal ikke uti, jeg skal ut på. Men han Ja. må bare komme med det han vil. Ja, du kan bare gå ut på, du. I'm standing tall. Yes. Så lykke til, da. Lykke til! Skulle bare mangle. Ok. Vegard, hva er det du har... jeg vet ikke, jeg trenger å si noe, egentlig. Jeg tror vi skjønner det. Ja. Det er en vannpistol, er det ikke? Vanngevær. Veldig mye sånn håndvåpen på denne fyren her. Nei, jeg tar fullstendig avstand fra det. Men moro skal vi ha det. Ikke tenk på det. Oh yeah! Coming through! Nei, drit i det, drit i det! Ah! Nå kommer tallerkenen tilbake! Det var det fint, hei! Nei, kom her! Da ble dere i hvert fall våte. Det er hyggelig. Det er så deilig. Skal jeg distrahere deg så mye at jeg blir våt selv? Det gjør ingenting. Flott innsats! Du, hvordan var det egentlig med den vannet inni Alt det der gikk helt fint. Vann i øynene og sånne ting. Men jeg tror at rumpehullet mitt revnet der borte. Når de begynte å dra i føttene mine, så jeg er litt handikappet resten av dagen. Men det er jo kjempeinnsats av guttene som står her. Ja, men Og skjelver. og ikke minst av deg, se på dette her. Samle på kreftene. Det er ikke dumt dette her. Det var flere fra blått enn rødt lag. Han fortjener jo ekstra poeng for dette her. Vi kan si at det var en vellykket distraksjon, og det ble 0 poeng til rødt lag.
Nå skal de av deltakerne som fortsatt har hår få tørka det, og så skal vi laste inn en ny bunke med isoporvegger. Hvis du vil slå ihjel ventetiden, kan du gå inn på tvnorge.no og se gjestene våre gå i vannet igjen og igjen. Ikke gå noe sted, vi er veldig snart tilbake. Velkommen tilbake til den sofistikerte konkurransen. Elvis møter veggen. Stillingen er uavgjort, og Tom, har dere pratet noe taktikk i pausen? Ja, vi skal vel prøve å gjøre mye av det samme, for vi ligger jo likt med det andre. Har dere laget noe kamprop? Har dere liksom fått opp energien? Ikke bare kamprop, vi har til og med en liten dans. En dans? Wanna see? Klart Ok! det. Kom igjen. Vi er tynne, vi er blå. Og vi digger Kjetil André. Åh! Og den skal bli våte, så! Det er den beste kampropet jeg har hørt noensinne. Har dere noe kamprop, eller? Om vi har kamprop, ja. Det er ikke sånn vi driver og planlegger pausen sånn som det. Vi tar det litt mer... Og så synes vi det var litt lite sofistikert. Få noe litt mer sofistikert. Gi litt sånn jazz. Ja, det er Gi litt jazz. vi skal ha jazzkamprop. Ok, nå er jeg spent. Okay, take it away. 1, 2, 3, 4. Se på de blå. Åh, hvor de står der nå, de er klare for bassenget, og de hopper ikke nakken. Bom, bom, se de blå, de er så små, men så kommer de røde, og de blå skal dø. Se på de blå, hvor små de er, hvor små de er. Ja! Nå må dere følge med dere, for nå skal vi ha neste runde. I denne runden er det kunnskap og intelligens som gjelder. Smidighet og fysikk er underordnet. På veggen som kommer vil det stå et spørsmål, og under spørsmålet vil det stå 2 alternative svar. Det riktige svaret holder deg tørr. Det gale svaret sender deg i bassenget. Og Vegard, Ja. hvem er det som skal representere det blå laget i quizveggen? Det blå laget i quizveggen i dag, så skal gjestene mine ut på. Jeg har lyst til å si et lite ordspill der. Jeg vil bare hoppe i det. Skjønner du? Skjønner du? Ja da. Ja. Følg med! Hva er det 16. ordet i Bæ bæ lille land? Det må være full. Far! Kom igjen, full! Altså, tynne gutter fryser lett, det er helt Men vi sikkert. får heller så har vi susp. Det 16. ordet i Bæ bæ lille land, gutter. Skal vi telle? Og det var feil. Har du lyst til å se Kalle stupet en gang til? Må vi? Følg med her nå. Erik, du peker jo på det riktige svaret, og så bare hopper du andre veien. Er det mulig å zoome inn på Tom Hilde nå? Fordi jeg har aldri sett det så skjelver så mye. Det er 35 grader i studio. Kan noen gjøre det for dette? Det er barnelig. Du vet at det er så kaldt. Det er så kaldt ute der at du kan skjære glasset med brystvortene dine når du kommer opp. Uansett så synes jeg at det var utrolig bra innsats, og du ga jo alt, du bare gikk med huet først. Men dessverre, 0 poeng til blått lag. Badekåpen til Tom Hilde. Da får vi overskrifter og sånt. Det siste som ble sagt. Du hopper i. Tom, du kan bare beholde den. Altså, det her er... Det er lov å stå med den. For deg er det det. Altså, du er jo bare skinn og bein. Det her er jo ikke noe særlig. Sånn. Da stå tett nå, gutter. Stå litt sånn. Fint. De har ikke badet ennå, ni. Dere bør grue dere.
fortsatt uavgjort til 50-50, og nå er jeg veldig spent på hvem du velger. Hvem skal bruke hodet? Som du ser, så er jeg ikke så redd lenger. Jeg har begynt å gli litt bort her. Og stemningen er god. Jeg synes at den eldste av oss skal få lov til å være hjernen. Klarer du det? Ja. Er du smart? Lynintelligent. Lynintelligent. Jeg får 3 kaker i sånn Trivial Pursuit. 3 kaker. 3 kaker! 3 av 5 mulige. Det holder for oss det. 6 mulige. Det går bra, gutter! Det går bra. Ja, vi er klare, vi. Ja, ok, kjør på. Ja, Ok. takk skal du ha. Dere gjør alt dere sier. Hva tenker du om som er helt precis svar? Dette går fint. Hvem er din fars søsters onkels bror? Ok, det var det. Så han prøvde å dytte, men jeg holdt imot. Jeg sa farfar. Gjorde du det, ja? Ja. Du må ha sagt det litt for tydelig! Antageligvis. Men hva var det som skjedde? Jeg er veldig usikker. Jeg så det bare sånn fra siden på TV igjen. Du står på nytt. Hva tenker faen du? Det sparker deg, Bård. Det er det som kalles et ja, tusen takk. Tusen takk. Det er det som kalles et gentleman's kick. Hvordan var det å være ute? Jeg trodde ikke det skulle være så kaldt. Det var jo nydelig samarbeid der på en måte. Dere var Ja. den innsatsen veldig gentleman board, men dessverre 0 poeng til rett lag. I denne runden skal Vegard og Bård plukke 2 deltakere fra sine respektive lag, og de skal gå gjennom veggen med en liten hindring. Hvis de klarer det, så får de 25 poeng. Vegard, Ja. hvem skal representere det blå laget i denne runden? Jeg tror jeg bare tar Tom, jeg. Nei, det er vel det er noe humant med å la han bare stå her, tror jeg. Så vi bare kjører på og satser på at vi 2 klarer den biffen. Dette er jo en vrirunde. Det betyr at Vegard og Erik dere skal gjøre dette i blinde. Og Tom, du må da gi instruksjoner slik at de kommer seg gjennom veggen. Den med den kan du prate. Du skjelver jo litt enda. Er det mulig å få en badekåpe til Tom Helde? Det går bra nå, altså. Kom igjen! Ja, men vi trenger flere. Ja, Tom, du har nå 2 badekåper. Har du sluttet å hakke tenner? Nå har jeg sluttet. Nå kan du gi instruksjoner til Vegard og Erik, som skal da stå på spillområdet i blinde. Ja. Så må du fortelle dem hva de skal gjøre for å komme gjennom. Greit. Herregud. Det er sånne briller du har, det, Tom. Jeg satser på at det går bra. Vegard, Herregud. Ja. trenger du hjelp ned? Nei, jeg Eller? tror jeg bare gjør sånn. Så er det. Veldig. Er du klar til å gi instrukser? Jeg er egentlig ikke det, altså. Men Det får ikke hjelpe, du får gjøre det beste ut av det. Følg med, for her kommer veggen! still dere foran hverandre på midten. Sånn. Stå ut med armene. Sånn, kjempebra. Kom igjen. Vet du hva? Jo. Oi! Jeg begynte å juble, vet du. Jeg hørte ja. Den der legger jeg ikke på meg. Nei, det var, Veldig gode greier da. og du så ut som det var at du hadde trua på at det skulle skje også, at du Ja. faktisk var igjennom. Du jubla litt tidlig, Ja, men det- rett og slett, eller var det du som jubla for tidlig? Du trodde vi Det er som å juble. Det er som Tom ikke skulle vært i svevet, og så bare ja, jeg hopper av etter muligheter! La oss se det en gang til. Der, ja. 2 snertne stumper. Ja da. Du bøyde deg litt mye i knærne, Erik. Jeg har den knekken der. Det er den henger igjen fra første veggen. Det er sånn pingu. Det er
synes det var godt jobbet av det blå laget, Vegard. Du som lagleder, du jo tørr. Jeg tror kanskje jeg gjorde en liten sånn, uansett hva som skjer nå, så bare boink! Så kommer jeg igjennom. Det fint, det. Tenk på deg selv. Ja, det er bra. diktatorish. Det betyr at det blå laget får dessverre 0 poeng denne runden her. Ok, da det andre laget sin tur da. Ja. Hvem det som skal uti, holdt jeg på å si? Utpå? Utpå, sier du. Jeg lurer på om jeg skal sende... Jeg veldig god å gi instruksjoner. Du det, ja? Nei, du jo tørr! Kom deg utpå. I alle fall deg, så tar vi deg også. Jeg var så kald. Vær så god. Ja da. Dere jo ikke sånn at dere bare skal gjøre det bare sånn så der, dere heller. Dere skal ha med dere denne utpå. Men dere jo veldig gode med ball. Det har vi jo sett før i dag. Følg godt med. 3, 2, 1. Lykke til! Ok. Dette går fint! Ja! Hva fint det? Ja, det står ingenting. Kom her. Må få litt kos nå her etter. Jeg vil bare beklage at jeg den eneste som kjempetørr. Det var en nydelig innsats. Følg med her nå. Du med føttene dine, Terje. Ja, det deilig. Ja, du juksa litt grann der. Du juksa litt grann. Dere gjorde det kjempebra. Det så veldig bra ut lenge. Dere kunne ha fått 25 poeng, men dere får 20! Ja da! Vi skal ha en ny runde. I trippelrunden skal hele laget overvinne veggen sammen, og for å få poeng må alle holde seg tørre, selvfølgelig. Klarer de det, så får de 30 poeng. Og Vegard, første trippelveggen. Har du noen tanker rundt det? Akkurat nå stod jeg tenkt på 6. 6? Jo, men det sånn, vi menn, vi tenker på 6 hvert 8. sekund. Så du, nå tenker jeg ikke på 6. Tom, det en trippelvegg nå. Det kanskje på tide å ta av seg... Vil du kjøre med kåpe? Jeg tror jeg tar det av. Du velger å ta det av? Jeg har såpass slank og fin kropp at... Hva om du hadde hoppet? Det helt sikkert. Gutter, det bare å ta plass i spillområdet. Ja, hold rundt Tom nå så han ikke kald. Sånn Ja da! Stå! Ja, ok. Stå sidelengs, Tom. Oi, oi. Erik, Yes. hva tenkte du når du så den figuren? 6. 6? Og du, Tom? Jeg ville bare holde meg tørr, jeg. Må du ha kåpe nå? Må du ha kåpe, Tom? Nå greier jeg meg uten. Vegard, vil du si noe før vi ser reprisen? Nei, vi bare ser prisen. Se vi på gjør det. All the Ja, men- Wonderful Boys. Se der, ja. Se, jeg klommer meg til Hilde. Oi, oi, oi. Det virker som dere har samspill i orden, og det betyr 30 poeng til det blå laget, og de går opp til 80 poeng! Ledelsen! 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 Kan jeg spørre om bare en ting før vi går litt videre? Vi snakket mye om vekten din. Hvor mye veier du egentlig? Ja. Her, 60... Du egentlig, det ikke Ok, nå kom det. Ja, Bård, du vel egentlig av den oppfatning at du den beste og flinkeste til å gå gjennom veggene på laget ditt, men det hjelper ikke det nå? Det kan hende det hjelper.
fordi Ja, at men du må ta dem med deg. ja, ok, streiker regningen. Nei da, dette går fint. Vi har blitt mye bedre, synes jeg. Altså, vi har en veldig stigning. Og, og det er god stemning internt. Ta en jazz. Skjønner du? Nå er vi der. Nå er vi i mål. Ja. Ja. Vil du at vi skal gå ned også? Ja, det kan vi godt gjøre. Stor, vet du. Jazzlaget. Her kommer veggen. 2, 1. Come on, bring it up, bring it up. Isn't this alive? It's a fucking easy one. It's a fucking easy one. It's a fucking easy time. Bra, Erik! Så bra! Nå må du lande i midten. Så vi går da på gården. Ok, da er det greit. Du er jente. Det får gå. Hjelper. Jeg vet ikke hva jeg skal si, altså. Hva vil dere si selv? Jeg kan oppsummere kanskje litt Nå bort. må du bla bakerst i regelboken, tenker jeg. Altså, hvis vi skal se på reprisen, så vil det ta flere timer, tror jeg. Men vi kan se om de har klippet sammen nå. Det er på highlightsene. Det var ekstremt underholdende og veldig bra innsats, og du skreik og koste deg igjen. Men det er et grovt regelbrudd å bli hengende i veggen så lenge alle tre. Det blir 20 minuspoeng! Blått lag, dere kjenner til stillingen nå. Dere leder 80 poeng. Ja. Rødt lag har 50. Gutter, det er bare å gå ned til spillområdet. Gjør dere klare på siste trippelvegg. Ta varm deg på den der. Den gir deg litt varm. Det er oppdrift for Tom, dette. Tom, har du lyst til å se hvordan du rev løs isoporveggen en gang til? Ja, jeg må vel det. Jeg tror Det ikke det var jeg som rev den. Det kommer her. Der, altså, meg, altså. Hvordan gikk det med ankeren din, Vegard? For det så ut som du satt fast faktisk ankeren mellom isoporen. En av grunnene til at jeg er med i denne konkurransen her i hele tatt, er fordi jeg har sykt sterke ankler. Det er jo ikke uten tvil å kalle meg for en ankle boy. Uansett hvor sterke ankler du har, Vegard, så betyr det at dere faktisk ikke klarte veggen, og 0 poeng til det blå laget. Da er det rødt lag som får sjansen til å sikre seg ledelsen, eller å i hvert fall hente inn på de blå. Og Bård, det er nest siste sjansen dere har til å ta poeng. Har kvelden stilt til forventningene så langt? Han har stilt til forventninger som bortsett fra akkurat det vannet. Jeg tror det er en eller annen sånn sadistisk liten kar bak her som har kjørt vannet i tankbil ned på en bre eller et eller annet sånt. Så vi skal ikke i vannet i det hele tatt. Vi skal naile den siste, og vi skal vinne.
jazzlaget klart? Ja, dum, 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 Det er gøy å bade! Men det så egentlig veldig lett ut, da. Ja, det kan du si herfra. Hva skjedde? Ok, Hvis du lurer på hva som skjedde, så kommer det her. Var det vanskeligere enn vi trodde? Det var lettere. Du trodde sånn, og du kunne bare tatt beinet. Du kunne snudd deg, Bård. Ja, jeg gjorde jo det. Ja, og så... Myk er du ikke, Terje. Oi! Du kom gjennom, du. Ja, hallo. La oss fokusere på det positive. La oss fokusere på det positive, men det blir 0 poeng for et lag. Ja. Sånn er det. Det betyr at stillingen er 80 poeng til det blå laget og 50 poeng til det røde. Og det skiller bare 30 poeng. Og nå skal det hele avgjøres, Kjersti. Ja, det skal det. Nå skal en person fra hvert lag møte finaleveggen side om side. Den som kommer igjennom får 50 poeng. Den som ikke klarer det, får minus 50. Vegard, Jep. hvem skal representere laget i finalerunden? Vet du hva, altså jeg tror det blir Tom. Nei, jeg begynner å føle på det ansvaret vi har med. Tom skal sikkert ha et eller annet. Du skal ha den neste uke, du. Og barne-TV må gå så det går. Så vet du hva, jeg må bare ta det. Jeg må bare lide for at jeg har bare noen fyrstikker med meg i dag. Vegard, du stiller selv. Det er bra. Ja! Du har ikke bare fyrstikker med deg i dag. Hvem skal? Ja, nei, jeg er nok helt jeg også. Jeg tar det nok selv, jeg også. Sånn, jeg tar det selv, jeg også. Å nei, det var visst Terje, han ville så. Få lov da, få lov. Hei, Terje! Terje, du har jo nesten ikke badet noen ting, da. Nei, jeg skammer meg litt, så jeg offrer meg for laget. Jeg vil at Bård skal være varm og god. Skjønner du? Hyggelig fyr, han er Terje. Hva er det? God å ha. Ok. Ta plass. Det, gutter. Oi. Det er aller siste veggen, altså. Konsentrer dere. Her kommer veggen! Den tar du. Ingen var nedi. Jeg var ikke nede, jeg. Ikke heller. Oi. Dette betyr nemlig at det blir minus 50 poeng til begge to. Blått lag vinner i 3!